Som tar andreplassen ned i Gunnar Ulbrisving. Han får en greit part ned med Rune Vakthold. Det er nummer 31 som klarte å gå opp til hans. Vi ser på den andre plass. 57. Andreas Rygg har vi på treplass. Fra henne på Vigeland. Nei, på dag Kvinnesdal. Så det er Kvinnesdal. Alfred Huns, Hunseid Eikeland. Da har vi nevnt samtlige førere som er ute i dette hitet, og det er fremdeles Rune Vakthold som har fått en solide luke ned til Morten Ramsvik i det. Han går inn i motorsvingen her og på vei mot alternativ sko. Ja, ikke over taktisk innom der, der har han solide luke, men vi ser også at Morten Ramsvik også velger å fortelle denne skoene. Ser ut til å komme inn gjerne en fight om treplassen her i siste runde. Og det er det Andreas Rygg blir litt for brei der i BMW-en sin, men han klarer å beholde treplassen i det de går inn i bikross-kikanen her. Jeg er litt lusk om hvem av disse her tre bakers som har vært i fortellingsskolen. Jeg går med fortsatt på. Vi har en stund inn og inn og inn. Dermed så er det duke for Alfred Eikeland kan komme seg forbi. Det gjør Olsen Olsen og Per Larsen. Få mann som har Rune Vakthold bare kontrollerer over målstreken. Problemer med å ikke klare den andre plassen. Og nedover her så er det 5 000 meter, men det er Rune. Jeg beklager Alfred Hulse.